Vi har laget liggeunderlag og en pute med fokus på komfort. Vi vil jo at du skal sove godt når du er på tur, sånn at du kan få med deg mest mulig i løpet av dagen. Her har vi to av liggeunderlagene våre med tverrgående kanaler. Vi har utviklet et 3-sesongsliggeunderlag og et vinterunderlag. 3-sesongsliggeunderlaget har en R-verdi på rundt 3. Det vil si at det isolerer godt på de fleste forhold under en norsk sommer, og til og med litt opp i fjellet utover høsten. Det varmeste underlaget heter Scouter Alta. Det har en R-verdi på 5, og det er godt egnet som et vinterunderlag eller et helårsliggeunderlag. Begge underlagene er isolert med en polyesterfiber, tilsvarende det vi bruker i soveposer. Så det ligger fiber i hver kanal den veien her, som sørger for riktig mengde med isolasjon mot underlaget. Konstruksjonen er tverrgående kanaler. Vi har litt flere kanaler enn det en del andre har, for å ha ekstra med isolasjon og litt mer stabilt når du ligger på det. Det er litt mer tverrvegger som gjør at det ikke blir som å ligge på en 80-talls vannseng. I tillegg så er ytterkantene litt høyere, sånn at du ikke så lett ruller av liggeunderlaget. Materialene i begge disse liggeunderlagene er en ganske kraftig resirkulert polyesterfiber, som ikke er spesielt glatt. Så den har god friksjon, soveposen ligger stødig og godt på liggeunderlaget, og liggeunderlaget sklir heller ikke veldig mye mot teltbunnen. Begge liggeunderlagene har de samme målene. Vi har jobbet med flere typer liggeunderlag og prøvd og feilet i forhold til hvor tykt liggeunderlaget skal være. Vi ønsker at liggeunderlaget skal være så komfortabelt som mulig å ligge på, samtidig som det gir god isolasjon. Vi kom frem til at rundt 7 cm var det gyllene middelvei i forhold til tykkelse. Da har vi minimalt med luftsirkulasjon og nedkjøling inne i liggeunderlaget, og samtidig så er komforten der i fullt monn. Så tykkelsen er 7 cm. Når det kommer til bredden, så gikk vi masse fram og tilbake, men vi lager jo også telt, så vi vil at liggeunderlagene skal passe godt inn i teltene våre. Så liggeunderlaget er 55 cm bredt. Det er også en gyllen middelvei mellom for smalt eller for breit. Dette føles mye breiere ut enn et 55 liggeunderlag skulle tilsi. Lengden er 1,80. 1,80 eller 1,85 eller til og med 1,90 vil alle være for korte for å kunne dekke hele soveposen din. Soveposen er gjerne mellom 2 meter og 2,10 lang. Så vi fant ut, da kan vi like godt gå for 1,80, sparer vi litt vekt og pakkvolum. Og så utviklet vi i tillegg til underlaget en egen pute som kan kobles på liggeunderlaget. Her er puta som passer til liggeunderlaget. Den pakker relativt lite og er ganske lett. Den er ekstra tykk, sånn at den kan ligge i forlengelsen av liggeunderlaget. Har en ventil som er enkelt å blåse luft inn, og uten at lufta går ut. Der er den fylt opp. Knepper igjen. Og da kan puta kobles direkte på liggeunderlaget og bli en forlengelse av liggeunderlaget. Og puta holder seg på plass. Den sklir ikke unna. Der blir puta hele natta. Den stikker ikke av gårde. Og da er pute og liggeunderlag til sammen 2,10 meter langt. Det er kort nok til at det passer inn i alle telt, og det er langt nok til at det kan dekke hele soveposen. Puta er, som dere ser, ekstra høy, sånn at den er tatt høyde for at den skal ligge i forlengelsen av liggeunderlaget. I tillegg til puta så følger det med en strikk. Den kan kobles på de samme festepunktene. Så hvis du absolutt vil ha puta oppå liggeunderlaget, og at ikke puta skal skli av gårde, så har du den muligheten. Og der har du pute oppå liggeunderlaget. Det vil jo passe på alle mulige liggeunderlag. Puta tømmes enkelt for luft med å åpne ventilen, og så trykke inn i midten her. Sånn. Og så der er puta pakka. Så skal vi vise hvordan vi pakker og ruller liggeunderlaget.
Ventilen består av to deler, så når man skal tømme den for luft, så tar man tak i den underste røde delen på ventilen, napper den ut. Den kan være litt hard, den skal helt sitte på plass, sånn. Der går lufta sakte, men sikkert ut. Og så rulle. Sånn. Der all luft ute. Til ventilen. Og så tar vi trekket her. Og så bretter vi liggeunderlaget sånn. Og der er du klar for tur igjen. Pakkposen er også pumpepose. Nå skal vi pakke det ut og pumpe det opp. Skal vi se hvor enkelt dette er. Pakkpose, pumpepose i ett. Her sitter det en ventil i bånn her. Og så har vi ventil her på liggeunderlaget. Den består av to deler. Så da lokker man den røde delen sånn at den sitter på plass. Da er det en enveisventil, så da kan den pumpe luft inn, men det går ikke noe luft ut. Pumpebagen har en forlenger innvendig, som man trekker ut. Og så setter man ventilen fra pumpebagen inn i ventilen på liggeunderlaget. Og da hører man et tydelig klikk når den sitter på plass. Og så er det bare å holde litt avstand. Blåse forsiktig inn, så fyller det seg opp. Så er det bare å presse inn. Og da er det ca. 7 pump som skal til for å fylle den opp med luft. Passe på at man holder igjen den røde delen på ventilen, sånn at man ikke åpner ventilen helt. Og så er det bare å nappe ut pumpebagen. Og lukke ventilen. Og underlaget er klart til bruk. Det gikk jo kjempebra da.